action igjen. Da Bjarne Mats igjen. Men jeg har også fått oppgave å filme, så da filmer jeg bare. Så det er ikke så mye å gjøre med det. Får vi håpe det er den største som vi har tatt. Oi, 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 den vil ikke opp. Kommer den. Og Oddvar har fisk også. En fin fisk. Gratulerer med det. Og så går vi over til andre mann, herr Pigvar, alias Oddvar. Er kleppen ferdig? Og den satt på jiggen? Ja. Hjelp meg! Ja! God fisk! Og hvordan føltes dette? Bra! Fy faen! Min rekord! Rekordtid! Og unnskyld meg, men hvordan føltes dette? Det var ganske umærkelig. Var det en mærkelig fisk nå? Det var en mærkelig fisk. Det var det? Ok. En og en. En og en. Ok. Og hvordan føltes dette, herre Pigvar? Fy faen, jævla bra! Det var det, ja. Da er min skadet på høyre siden. Da klippet vi vingen på den. Den han hadde tålet der. Kanskje jeg burde begynne å fiske også? Nei. Så vi sier en liten pause nå, til jeg får en kveite snart. Over. Over.